Vi har jo bedt om å få en liten orientering rundt kraftsituasjonen og Mongstad og det bildet der, så vær så god. Ja, jeg skal prøve å ikke bruke for lang tid, og jeg skal også prøve å ikke være for teknisk, for det som vi skal snakke om nå er litt teknisk. Men jeg skal begynne med å prøve å definere et par ting som det er viktig at dere er klar over. Når en strømforbruker søker om å koble seg til nettet, og det være seg enten det er dere som hus hjemme som skal ha ny elbillader, eller det er en batterifabrikk som skal ha 200 megawatt, så er på en måte forutsetningene litt de samme. Sammenlign gjerne strømtilkoblingen med vannleveransen fra kommunen. Det er sånn at når man kobler et hus til en vannledning, så skal det være en såkalt ringløsning. Det betyr at hvis du får en lekkasje et sted, så har du allikevel vann, for du får den på en måte fra to retninger. Sånn er det også med strøm. Når man kobler til strøm til store anlegg, så skal det være et sånt ringledningsprinsipp. Og det ringledningsprinsippet, det heter i strømverden, i kraftverden, så heter det N-1. Og N-1 betyr altså normalen minus 1. Det betyr at en hovedkomponent faller ut, og likevel så får du strøm. Det er de normale tilknytningsvilkårene en bedrift og en privatperson betaler for når du betaler nettleien din. Da betaler du for en såkalt N-1 løsning. Så er det sånn at når det er lite kraft tilgjengelig, sånn som vår situasjon er, så er vi en del av en ringledning som går fra Modalen ned til Samnanger. Så går han via Bergen, via hele Øygarden, over Hjeltefjorden, over Lurafjorden, til Mongstad og videre til Modalen. Det er vår ring. Og på kraftspråket så heter dette Bergensavsnittet. Men det er ingenting annet enn den ringledningen. Det betyr i prinsippet at når du skal få såkalt N-1-tilkobling, så er det akkurat som i militæret. Laget klarer ikke å gå fortere enn lagets svakeste ledd. Sånn at når det da er en kabel ute i Øygarden som ikke har mer overføringskapasitet, så det er den som på en måte setter begrensningen for hele Bergensavsnittet, fordi man ikke kan få... Hvis du da blir kutt i Modalen, så klarer vi ikke å trøkke igjennom nok via Øygarden og frem til Mongstad. I dette forsøket på forklaring mening for dere, det jeg prøvde å forklare nå, ja. Så er det sånn at dere har hørt undertegnede snakke om spenningsoppgradering og hastighet og en med den andre, og vi var jo veldig glad her for noen uker tilbake, når Statnett sa at nå har vi tatt rev i seilene. Vi har sagt til Equinor at dere ikke får lov til å knytte dere til med Katla på Kollsnes. Dere må finne et annet sted, og det ser jo ut som at det blir Samnanger, og dere må legge kabelen helt frem, sånn at dere ikke belaster vår ringledning. For den tåler ikke mer. Derved så fikk vi 200 megawatt tilgjengelig fra 2026, når denne berømte spenningsoppgraderingen er gjort. Og spenningsoppgraderingen, det er på en måte å sende litt mer trøkk gjennom ringledningen, fikse denne kabelen ute i Øygarden, fikse en trafo inn i Modalen og litt sånn, sånn at hele ringen får større kapasitet. Vi var glad. Så begynner møtene med hver enkelt som da stod i kø for å tildeles disse 200 megawattene. Og relativt raskt, etter de to stykker hadde vært inne, man snakker jo sammen, så opplevde vi følgende. Statnett sier ingen utenom Equinor sitt troll Osebergfelt får tilkobling på vilkår. Og tilkobling på vilkår, det betyr N-0. Altså, du kan få tilkobling, men du må finne deg i å bli koblet ut hvis det ryker en trafo eller en ledning. Alle fremdeles med? Veldig bra.
Hvis jeg oversetter det til norsk, så betyr det. Fint, vi har fått 200 megawatt inn i 2026. Ingen får en megawatt før 2026. Det siste, det er krise for flere prosjekter som hadde regnet med tilkobling på vilkår og hadde forståelsen av at de skulle få tilkobling på vilkår. Det gjelder den grønne hydrogenfabrikken, som skulle koble seg online med i hvert fall halvparten av behovet sitt i 2024. Det gjelder oppdrettsanlegget, som også skal koble seg til i 2024. For å ta de to viktigste. Det gjelder også oppdrettsanlegget i Skipavika. Egentlig alle de store initiativene må ha strøm, og hadde sett for seg og hadde forståelsen av at de skulle få tilkobling på vilkår frem til vi fikk megawattene på plass i N-1-regimen. Så kan man si, ja, betyr det noe da med to års utsettelse? Og for de som har litt sånn økonomisk bakgrunn, så er det jo da to år med lån i stedet for inntekter. Og det er faktisk såpass alvorlig at vi kan risikere at dette kan velte ett eller flere av prosjektene. På den bakgrunnen så har Greenspot Mongstad og noen av hovedaktørene bedt om møte med konserndirektør i Statnett og administrerende i BKK-nett. Og vi har fått lovnad om at det skal vi få, og vi får tilbakemelding på de detaljene i dag. Men det blir litt sånn, gi med den ene og ta med den andre. Fint at vi får 200 megawatt i 2026. Katastrofe at vi ikke får tilkobling på vilkår før. For det betyr ingen realisering av noe før 2026 hvis ikke vi får endret på det. Det var en brutal, men kort situasjonsoppsummering. Ga det mening, Stian? Jeg vil godt si, det ga dessverre veldig god mening. Men det er veldig bra at vi får denne typen orienteringer, og det trenger vi jevnlig, sånn at vi vet hva som skjer i disse sakene. Og nå hadde vi i forrige møte en sak der vi løftet opp behovet for å være tett på og kjøre på med denne saken videre, i forhold til å bruke noen midler på å jobbe videre med dette sporet her, som du kjenner til, og det skal jo kommunestyret potensielt vedta nå på torsdag, med positiv innstilling da. Det løser jo selvsagt ikke denne store saken, men det viser i hvert fall at vi er opptatt av viktigheten i det, og at vi må ha det på plass. Og hvis vi holder dette opp mot scenarioanalysen, så er 2026 ganske lenge til. Med tanke på realisering av disse prosjektene, utvikling av arbeidsplasser og næring generelt i regionen. Så dette er jo et veldig alvorlig bilde. Det er jo på en måte det her vi må, hvis vi var en hund, det her vi må låse kjeven fast til vi får løst noe. Det er det ingen tvil om. Så jeg vet ikke om det er noen andre som har spørsmål, innspill, kommentarer til dette. Nei, altså er det ingen lyspunkt? Jo da, altså for å si det sånn, når jeg sendte denne henvendelsen til Statnett om at dette finner vi oss ikke i, på en måte, det er litt det det står, så får jeg umiddelbart tilbakemelding om at de er interessert i å gå inn i dialog med oss, og fordi at det jeg ønsker er at vi dykker ned i detaljene, og ikke tar dette med sånn stor brei kam og sier at sånn er det. Fordi at der er muligheter. Der er tekniske muligheter for lokalt nett, for lokale løsninger. Der er tekniske muligheter for å få dette til. Men da må alle parter være villige til å se på vårt problem, og ikke se på en måte hele regionen. Og de signalene synes jeg er gode. Og så er det jo sånn at det er noe valg. Og det er klart det politiske presset ønsker vi jo å bygge opp parallelt. Sånn, for det trengs nok. Men jeg ser ikke på at, jeg tror ikke at dette blir enden på visen meg vel, hvis det er det du, ja. Jeg tror at vi skal få dette til. Vi fikk noe til veien, det var mange som sa at vi ikke skulle få til den. Sant? Vi fikk ikke tid til å feire den da, for da fikk vi den her i fleisen, men sånn er det. Ja, men det er godt. Det er den holdningen vi må ha. Og så tenker jeg jo også at her må vi alle sammen spille godt sammen. Sånn at er det ulike
hva skal man si det, ulike stemmer i symfoniorkesteret man kan spille her, så, så må vi hjelpe hverandre med det. Dette er kolossalt viktig. Takk skal du ha, Baste. Jeg kan ikke se at det er andre som har bedt om ordet. Da forlater jeg dere. Lykke til med møtet. Takk skal du ha. Og det var den eneste orienteringssaken vi hadde i dag, i sak 101, som nå er åpen. Og der har vi da et framlegg til vedtak som går på at meldinger var tekne til orientering, og har tillatt meg å fremme et alternativt framlegg til vedtak, som lyder som følger. Utvalg for næringsutvikling og drift takker for god orientering, og vil peke på alvorlighet av situasjonen rundt tilgang på kraft til Mongstad og Fensfjorden. Så da foreslår jeg at vi setter deg opp mot hverandre. Og så går vi rett og slett til votering. Vær så god. Kommer ikke inn på den her der. Kan ikke du bare... Ja, vil du støtte da? Ja, jeg støtter det. Ja, det er greit. Da er det samrøstes. Da er vi ferdig med sak 101, og vi er klar for å gå videre til flere søknader for næringsfondet. Er det ønskelig at vi tar en 5 minutters pause, eller? Nei, da kjører vi på. Da er vi kommet til sak